Hallo, så denne veien på Daily Vlogs Vi, så har vi Reaction Vega. Og egentlig så skulle Kristine sende meg en video, men at nå... Hva? Ikke si det! Så jeg får tilsendt en video som jeg skal reacte til, og dette kan bli interessant. Det var veldig spennende. Ja, det er go. Det er go. Det er go. Go. Fun fact, dette er en av de første videoene på YouTube. Og den heter Jellyman av Aisha. Oh yeah, how creepy! Oh, that's dance moves though. Ja, hva i alle dager? Jeg vet ikke hva jeg tenker. Det var slaying the dance moves, slaying the edits, slaying the song voice. Det var jo, jeg blir glad inni meg av denne figuren. Literally, what the fuck? Hva var det for noe? Ok, Chrissy B's reaction, 3, 2, 1. I know. Men ja, så da snakkes vi neste vega. Bye! Kødder du med meg? Jeg filmet den veien! Men ja, så det var min video for denne vega her. Jeg håper dere likte min og Kristine sin reaksjon! Men ja, så håper dere likte videoen. Ikke noe mye av den frem, så det er litt bra. And then I will talk to you next week.